Pets address is the finest in Paris. Which pets possess the longest pedigree? Which pets get to sleep on velvet mats? Naturellement, the aristocrats. Which pets are blessed with the fairest forms and faces? Which pets know best all the gentle social graces? Which pets sleep on cream and loving pats? Naturellement, the aristocrats. They show aristocratic bearing when they're seen upon an airing, an aristocratic flair in what they do and what they say. Aristocrats are never found in alleyways or hanging around the garbage cans where common kitties play. Oh no, which pets are known to never show their claws? Which pets are prone to hardly any flaws? To which pets do the others tip their hats? Naturellement, the aristocrats. Aristocrates, ils sont toujours, même quand ils font un petit tour, toujours précieux là où ils vont, ils sont fiers de leur éducation. Dédaignant les ruelles, ils préfèrent les bars aux poubelles, dont se contentent trop vulgaires les chats de gouttière. Oh, point ! Quel miaou réprouve les gros mots ! Quel chat chouchou s'estime sans défaut ! Et devant qui les autres chats tirent leur chapeau? Mais naturellement, voyons. Oh, mais naturellement, les aristocrates. Hei, jeg heter Roquefort. Roquefort er navnet på en ost, men jeg er en mus. Dessuten er jeg detektiv, og mitt ideal er Sherlock Holmes i Baker Street, og jeg har prøvd å forme mitt liv efter hans. Hvis dere tillater, vil jeg gjerne fortelle om min største sak, den beryktede kattnappingen i Paris. Vel, på den tiden oppholdt jeg meg i et meget fint herskapshus, som tilhørte en meget fin dame, Madame Adelaide Bonfamille. Madame var helt alene i verden, bortsett fra hennes vakre katt Duchess, og Duchess tre yndige kattunger, Marie, Toulouse og Berlioz. Hun hadde også en trofast hest, Frofro, og en skummel hovmester, Edgar, som jeg like godt straks kan røbe er skurken i denne historien. Disse sammen med meg utgjorde Le Ménage, og det er fransk og betyr husstand. Historien begynner den dagen da madames gamle venn, advokat George Autcour, kom på besøk. Og etter en koselig prat om gode gamle dager, sa madame til George at hun ville forandre testamentet og efterlate hele formuen til kattene sine, slik at de ikke skulle savne noe så lenge de levde. Så når kattene var borte, skulle Edgar arve formuen. Nå vel, Edgar lusket rundt og lyttet slik han pleide. Slik hørte han at kattene skulle arve først, og han besluttet øyeblikkelig at han måtte bli kvitt dem. Og den eftermiddagen lekte Duchess og kattungene i madames musikkværelse. Mamma, mamma! Marie, darling, Marie, hold opp! Det er absolutt ikke ladylike. Og Berlioz, en slik oppførsel er høyst upassende for en liten gentleman. Hun begynte så. Damer begynner aldri tretter, men de kan avslutte dem. Berlioz, oppfør deg pent. Vi bare trente biting og kloring. Aristokrat skal ikke bite og klore om javvehøyte er udannet. Men tenk om vi traff en tøff bakårskatt. Så, det er tid til å tenke på deres utdannelse. Så dere kan vokse opp til å bli pene små damer og gentlemen. Toulouse, gå ut og øv deg om alle. Ja, mamma. Mamma, får vi se Toulouse male før vi har musikktimen vår? Hva? Ja vel, min venn. Men dere må være helt stille.
Og jeg er spent på hva han skal male denne gangen. Han bare tøller med fargene. Bare vær tålmodige, barn. Og jeg håper det er et nytt maleri av meg. Da blir det en klattepuff. Hust da, stille. Det ligner Edgar. Gamle snyteskaft, Edgar. Snyteskaft? No, Bellio. Det der var slett ikke pent. Dere vet han er veldig glad i oss. Og han steller meget pent med oss. La Toulouse få male. Min venn, løp til ditt piano. Løp av sted. Begge to, gå i gang. Ja, mamma. Ja, mamma. Dere skal høre skala og arpeggio. Jeg er klar, maestro. Do mi so do do so mi do har en sangerinne tenkt å bli til nå. Må hun øve skala og arpeggio. Tonen fødes i mitt bryst og derfra vil den gro. Når jeg synger skala og arpeggio. Mest det blir man ikke uten øvelse. Selv om det som oftest er en prøvelse. Do mi so mi, ja det kan du tro. Når jeg øver skala og arpeggio. Do mi so do. Da de var ferdige med dagens øvelser, kom Edgar inn med aftensmaten. God aften, små kattebarn. Her har man lagt for Måns noe ekstra fint i kveld. Crème de la crème à la Edgar. Sov godt. Jeg sa spis godt, selvfølgelig. Duchess. Hallo, Buser. Hallo, Rockefor. Hei, Rockefor. God aften, Monsieur Rockefor. Nå lukter veldig godt. Hva er det du får servert her? Det er crème de la crème à la Edgar. Vil det ikke smake, Monsieur Rockefor? Vel, jeg tror det er for... Ja. Men tilfeldigvis... Har jeg en kjeksbit med meg? Kom an, Rockefor, ta litt. Tusen takk. Det kan smake godt. Bare et par dypp. Meget godt. Med et kompliment til kokken. Det er deilig. Fantastisk. Dobbelt fantastisk. Jeg tror jeg må ha en kjeks til. Jeg er straks tilbake. Jeg hadde ikke den fjerneste idé om at crème de la crème var forgiftet. Vel, akkurat da jeg kom tilbake til musehullet, sluknet jeg fullstendig. Dødses og småpusene lå så snart i dyp søvn, og før dere kunne si Sherlock Holmes, kom Edgar med en stor kurv og stappet dem ned i den. Så løp han ut, kastet seg på den gamle motorsyklingen sin og raste av gårde i nattens mulm og mørke langt ut på landet. Men heldigvis for Duchess og småpusene ble Edgar oppdaget av to gamle gårdshunder, Lafayette og Napoleon. Lafayette! Hei, Lafayette! Lafayette!
Ja, jeg er her. Hør, jul i vente. Å, Napoleon, vi har punktert 6 jul i dag. Jagd en rutebil, 4 syklister og en skuter. Hold tåta. Det er motorsykkel, 2 sylindre, kjedetrekk, 1 slitt dekk, forhjulet, tror jeg. Nå, du tar hjulet på saken, og jeg grefser motorsyklisten i baken. Hvorfor skal du alltid ta den lekkereste betaen selv? Fordi jeg er sjefen. Derfor, slutt å smelle med leppene nå. Blås til angrep. Det er det velgen. Jeg skulle vekke deg. Vil du ha kakebu nå? Ok, angrep. Ta det med ro. Jeg er sjefen. Jeg er den som i ordre er. Jeg gir ordre. Angrep! Det var litt av et slag. Edgars motorsykkel gikk en vei, sidevognen en annen, og hatten og paraplyen en tredje. Men best av alt, kurven med dødses og kattungene hoppet ut av sidevognen og trillet ned under en bro. Og til slutt jaget hundene Edgar nesten hele veien tilbake til byen. Dermed var dødses og ungene i sikkerhet, men de var redde. Åh, hvor er jeg? Og hvor er barna mine? Barn, hvor er dere? Svar meg. Belio, Toulouse, Marie, hvor er dere? Her er jeg, mamma. Marie, darling, er du i orden? Jeg tror jeg hadde mareritt og falt ut av sengen. Så, Marie, darling, ta det helt rolig. Mamma, mamma! Det er Belio. Søte Belio, her er vi. Og ikke vær redd, alt kommer til å bli bra. Jeg kommer, mamma. Jeg er så våt og kald. Da så, kjære, kjære, bare bli her. Så skal jeg gå og lete efter Toulouse. Toulouse! Toulouse, hvor er du? Toulouse! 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 Hei! Hva er det dere roper som for, hva? Du kunne vel ha svart oss. Mamma! Han har vært der hele tiden. Åh, gusselov! Er du i orden? Jeg hadde sånn rar drøm. Edgar var med og... Alle vi kjørte og humpet i vei. Frosk! Åh nei, det var ikke noen drøm. Edgar gjorde dette mot oss. Edgar? Nei, men, darling, det er jo latterlig. Ja, kanskje du falt på hodet ditt, Toulouse. Mamma, jeg er redd. Ta oss med hjem. Så, kjære, ikke vær redd. Alt kommer. La oss komme oss inn i kurven, alle sammen. Hvordan skal det gå med oss? Kjære, jeg vet ikke. Det ser nok så håpløst ut, ikke sant? Jeg kunne ønske vi var hjemme hos madame igjen, jeg. Stakkars madame. Hun blir så trist når hun ser vi er borte. Hjemme i byen var madame blitt vekket av tornevær, og hun hoppet ut av sengen for å se til kattene. Da hun oppdaget at de var borte, ble hun helt hysterisk, og skrikene hennes vekket meg. Jeg sa til meg selv, dødses, småpusene borte. Åh, det er forferdelig. Hvorfor? Store himmel. Hva kan ikke hende dem i en slik natt? Ja, de kan bli tatt av flom, bli truffet av lyn. Åh, de trenger hjelp. Jeg er nødt til å finne dem. Og så jeg dro ut i uværet og ropte, dødses, små puser, dødses, hvor er dere, hvor er dere? Neste morgen var det fint og klart vær, og dødses og kattungene i kurven så lysere på livet. Og vandrende på veien kom Abraham, De Lazy, Giuseppe, Casey, Thomas og Melly. Bakgårdskatten personlig. Og han sang. Jeg liker duften av en nyutsprunget nypegrein og en fin feit fisk som med skinn og bein. Jeg, Giovanni Wilson, Ivan Gunther Nilsen, Thomas O'Malley, en vaskekte bakgårdskatt. Jeg går i sol og regn uten bånd og kjol, tygger støv på landeveien,
ser at gresset gror. Spankulerer gatelangs, viser at jeg har klo. Tja! Forteller hver eneste snobbete katt og smarte puser jeg treffer en natt at jeg er Giovanni Wilson, Ivan Günther Nilsen, Thomas O'Malley. En vaskeekte bakgårdskatt. Bravo! Meget godt. De synger så vakkert. Jeg takker. Og hva var damens navn? Jeg heter Duchess. Duchess? Nydelig. Lekkert. Og for noen øyer. Og ditt øyne er blå som forglemmer jeg. De lyser så deilig fra deg. Til meg. Så romantisk. Klissesnakk. C'est très joli, monsieur. Meget poetisk. Men det er ikke helt Shakespeare. Nei da. Det er rein O'Malley, vesla. Tatt på sparket. Har en million sånne. Nei, ikke mer. Jeg er i en fortvilet situasjon. Trøbbel? Hjelpe kvinnfolk i beit, damer i nød, er jeg ekspert på. Så bare spøtt ut, deres nåde. Vel, det er meget viktig for meg å komme tilbake til Paris. Så hvis de kunne være så snill og vise meg vei. Vise deg vei? Latterlig tanke. Vi skal fly til Paris på et magisk teppe. Du og jeg. Under stjernenes dryss. Bare vi to. Så vidunderlig. Jeg ser de har unger. 1, 2, 3. Vi blir altså 5 på ferden til Paris. Ja, visst, monsieur O'Malley. Det er mine barn. Så fint. Er sant at du har et trylleteppe? Skal vi virkelig få lov å fly på det? Så, Mary. Mamma, har jeg forglemmer jeg øyne som lyser også? Har jeg sagt det? Ja, rett på sparket. Du sa vi skulle fly på et trylleteppe. Vel, ja. Det jeg tenkte på, det var... Ikke noe dikt på lager denne gangen, monsieur O'Malley. Ja, du vet, det jeg tenkte på, det var en slags sånn sportsmodell, Vesla. Du vet, en av disse... Kanskje et magisk teppe? Kun for 2? Jeg tar ikke så mye plass. Jeg forstår dem så godt, monsieur O'Malley. Vel, kom med meg, små barn. Jeg er en tøff bakgårdskatt. Heisan, jeg tipper du er litt av en tiger hjemme i bakgården din, du. Ja, jeg trener i hvert fall til det hele tiden. Nå, Toulouse. Toulouse, kom med meg, kjære. Ja, mamma. Se deg siden, tigeren. Det var litt av en familie. Ja, når jeg tenker på det, O'Malley, du er ikke noe katte, du er en rotte. Hva? Ja. Hei der, vent litt! Ja, monsieur O'Malley. Hør her, folkens. Hvis jeg har sagt magisk teppe, så er jeg pindet ment også. Og det kommer til å stanse for påstigning. Akkurat... her. Boy, vi skal fly til Paris. En ny liten fantasiflukt, monsieur O'Malley. Vel, O'Malley skaffet ikke nettopp et trylleteppe, men en melkebil som kom trillende akkurat da var en god erstatning. Og vet dere hva O'Malley gjorde? Han hoppet opp på panser og skremte sjåføren slik at han stoppet bilen. Så løp O'Malley som et lyn til bakdøren på bilen og hjalp Duchess og ungen inn. Da bilen startet igjen, vinket de adjø. Men Marie vinket så voldsomt at hun falt ut. Heldigvis falt hun rett i potene på O'Malley, og han løp av gårde med henne til de tok igjen bilen og hoppet inn. O'Malley var så betatt av Duchess og den lille familien hennes at han sa, «Jeg skal hjelpe dere å finne veien tilbake til Paris». Og det gjorde han. Imens hadde jeg tilbrakt en av de sureste og våteste netter i mitt liv.
Ja, detektivarbeid er ingen dans på roser, vet dere. Men det hadde ikke lykkes meg å finne Dutchess og småpusene. Og så, tidlig om morgenen, kom jeg inn i stallen som hørte til madams hus. Der traff jeg fru Fro. Dere husker fru Fro? Hun er madams yndlingshest. Å, Rockford, jeg har vært så engstelig for deg. Har du sett noen ting, Nell? Ikke spor av dem, fru Fro. Jeg har lett i hele natt. Og så synd, stakkars madame har ikke sovet heller. Det er en trist dag for oss alle. Morning, fru Fro, min stolte hoppe. Kan du holde tett med noe? Ja, det kan du. Siste nytt, stalltips fra deg til meg. Unnskyld uttrykket. Se, fru Fro, jeg er blitt kjendis. Mystisk kattetyv bortfører kattefamilie. Er du ikke stolt av meg? Han er kattnappet. Politiet sa at det var et mester i fagbis og gjort. Et kupp av et geni. Ikke dårlig, hva syns du, fru Fro? Mange takk. Du har all grunn til å gratulere. Skal det være en skuff og havre eller to, min spretne havre brenner. Vi sier tre. Livet skal leves. Det mener du, jeg. Og det finnes ikke spor som peker mot meg. Ikke et eneste spor. Ja, jeg skal spise hatten min. Min hatt? Paraply! Himmel! De må jeg hente nå hjemme i natt. Hva? Din... den... reipe, sleske, lomske, sniken! Sant å si har jeg aldri stol på den fyren. Men å synke så lavt... himmel! Fro, Fro, jeg må foreta meg noe. Men Rockford, du er jo bare en liten mus. Hva kan du gjøre? Det jeg kan forsøke. Ja, nå vet jeg hva jeg gjør. Jeg blir med Edgar i natt. Til åstedet for forbrytelsen? Nettopp. Og hvis jeg er heldig, så fører han meg til kappene. Ja, visst. Så enkelt er det. Naturligvis. Imens var O'Malley og hans lille reiseselskap på vei tilbake til Paris. Men da sjåføren oppdaget at de drakk melken hans til frokost, fikk de ikke være med bilen lenger, og måtte fortsette til fots. Underveis hadde de en skremmende opplevelse på en jernbanebro da toget kom meget ubeleilig. Dutchess, Belliot og Toulouse klarte å holde seg fast mens toget raste over hodene på dem. Men Marie, som hadde for vane å være uheldig, falt denne gangen ned i elven og måtte reddes av O'Malley igjen. Så ble O'Malley reddet av to gjess som nesten druknet ham under redningsarbeidet. Det var to gjess fra London som var på fottur i Frankrike. Vel, jeg er Amelia Gabel, og dette er min søster. Miss Abigail Gabel. Vi er tvillingsøstre. Man kan si vi er slektinger. Så hyggelig, det ville jeg aldri trodd. Se, det er gull i deg. Ja. Vi er på ferie. På fottur til Paris. Men vi svømmer nå av veien. I vannet, selvsagt. Thomas, dette er Amelia og Abigail Gabel. Ha, se å få de to platt fot av livredderne vekk, va? Nå, nå, Thomas. Ok, ok, Vesla. Hei, typer. Vi er ikke tupper, vi er gjess. Nei, trodde dere var svaner. De smigrer. Deres mann er høyst sjarmerende og meget kjekk. Vel, dere skjønner, jeg er ikke akkurat mannen hennes. Akkurat? Enten er de, eller så er de ikke. Da blir det ikke. Sjokkerende. For en ekkel fyr. Helt og holdent ufyselig og ryggesløs. Parfører. Og øynene sitter for tett sammen. Upålidelig. Se på det sleske smilet. Og haken er alt for vek. Opplagt en kvinnebedårer som leker med et uskyldige kvinners hjerter. Så romantisk. Nei, nei. La meg få forklare. Thomas er en god venn av oss. Han skal bare hjelpe oss å komme til... Kom da, Dutchess. Kom igjen. La oss komme oss vekk herfra. Vel, jenter. Ha det bra. Vi skal ha en liten tur til Paris. Så fint. Ja, vi skal til Paris også. Nei. Så snart det ble mørkt den kvelden kom Edgar.
Det er han vi ikke liker, husker dere, ned til stallen. Tok ut den gamle motorsykkelen sin og dro ut på landet for å få tak i hatten og paraplyen sin. Og jeg, Rockefeller Holmes, var med. Lafayette og Napoleon, de to hundene som hjalp Dutchess og ungene til å slippe unna natten før, de var på pletten for å ta imot oss. Lafayette! Lafayette! Hører du? Tull, Napoleon, det er kanten et søt litt av gresshoppe. Det knirker sko i anmarsjen. Gresshoppe bruker ikke sko. Tåta på deg. Vent litt. Det er vekk som sko. Størrelse 9,5. Høl i den venstre hørestutte. Hvem farve er dem? Svarte vel? Hvordan skulle jeg høre det? Hei! Nå er den der knirkingen helt borte. Jeg vet det var en sånn søt liten gresshoppe. Jeg er sjefen. Jeg avgjør hva det var. Det var en sånn liten søt gresshoppe. Napoleon, der er dem skoa igjen. Ja, ja, jeg hører dem. Napoleon, jeg er skjelvende redd. Nå er ikke tida inne til å slå rett tett. Jeg har på følelsen at mysteriet når som helst kan bli oppklart. Vel, Edgar var redd for at hatten og paraplyen kunne sette politiet på spor etter ham. Så han hadde tatt med seg fiskestang, og med den prøvde han å fiske opp de to tingene, hatten og paraplyen, fra hundene. Han kom nærmere og nærmere med fiskekroken, men hundene, som bare lot som om de sov, sprang plutselig opp og satt av gårde i full fart etter Edgar. Og for annen natt på rad så jaget Napoleon og Lafayette Edgar hele veien tilbake til Paris. Og imens var O'Malley på vei tilbake til Paris med noen meget trette små katter. Thomas, madame vil bli så redd. Tror du ikke vi kan nå hjem i natt? Mamma, jeg er trøtt. Jeg er også mest i bena. Hør, Vesla. Det er sent. Ungene er trøtte. Jeg synes vi har gått over 100 mil. Jeg tipper over 1000. Så, kjære, heng i. Mr. O'Malley vet om et sted vi kan sove i natt. Er det veldig lang tid, Mr. O'Malley? Heng i stroppen, du tiger. Det er like rundt neste skorsteinspipe. Vel, her er det. Dette er altså takvillaen min. Ja, det er kakket grang, men det er fredelig og rolig. Nei. Høres ut som Scat Cat og gutter har droppet inn. Venner av deg? Ja, gamle kamerater, og de svinger, ser du. Svinger? Hva er å svinge? Det er ikke akkurat din smak, Dutchess. Kanskje best vi finner et annet sted, va? Nei. Jeg vil gjerne se ditt hjem og treffe din Scat-Cat. Vel, ok. Hei, Scat-Cat. Blås den låta sånn som jeg liker den. Se, Mandy. Gamle O'Malley tilbake i bakgården. Sving deg ned her, partner. Jeg må ta deg i nevann, Scat-Cat. Yeah! Buonasera, paisano! Welcome home, O'Malley! Dutchess, dette er den største svingeren i byen. For en ære å møte deg, monsieur Scat-Cat. Takk, det samme. Det er nydelig. De er charmerende. Og deres musikk er så annerledes, så opphissende. Det er ikke Beethoven, mamma, men jammen svinger det. Vel, denne kattepusen er katt for sin hatt. Katt for en hatt? Lille dame, la meg opplyse deg. Alle ønsker at de var en katt. Fordi en katt på 1000 watt er katt for sin hatt. Klart at den som ikke legger seg til med kattestil må sies å være rein fossil. Med høye knappesko en klassikerknøl blåser bare noe møl på sitt solo.
mor. Men tar hun med i ditt band, blir hun en helt annen mann. Reine hule, bonsa, sa, sa, mole. Har hørt at skjær prøver seg med skvatt. Bare en katt kan synge skatt med 10.000 watt. Jeg sier ned til fin ballett, og det er en slags pjatt. For han kan svinge som en bakgårdskatt. En klassiker knøl, blåser bare noe møl på sitt solohorn. Og rinke, tinke, tinke, tar hun med i ditt band, blir en helt annen mann, reine huleborn. Oh, rinke, tinke, tinke, ja, alle ønsker at de var en katt. Fordi en katt på tusen natt, er katt for sin hatt. Kom med horn og saks og bass og gi på gass. For hele verden digger kattejass. Alle sammen ønsker de en katt. Fordi en katt på tusen watt, en katt for sin hatt. Oh yeah! Sov godt, små barn. Og de er nok på det magiske teppet sitt nå. Hysj. La oss gå ut og trekke litt frisk luft. De kan nesten ikke holde øynene åpne. Åh, for en fantastisk dag. Ja, det er sikkert. Og for en finale. Thomas, dine venner er faktisk budårende. Jeg simpelthen elsker dem. Vel, jeg er nok så røffe karre, vet du. Men er du noen gang i knipe, Hap, så er de der. Og Hap, da vi trengte deg, da var du der. Ja, det var faktisk kjempeflaks for meg, det vesla. Og tusen takk for at du tilbød oss ditt hjem. Nei, jeg mener, din kåk. Du har det pent her. Nei, gi deg nå. Dette er jo rene fattig strøket, det, vet du. Nei, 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 jeg liker det. Det trengs kanskje at noen ryddet litt opp her, og ja, kanskje litt kvinnelig preg. Vel, hvis du er ute etter en jobb, så... Hva? Du har jo øyer som blåveis. Hva? Hva hvis litt platt sagt til deg, hva? Å nei. Tvert imot. Alle kvinner liker slikt. Jeg mener, selv lille Marie. Åh, disse ungene dine, Duchess. Jeg elsker dem. Og de er veldig glad i deg. Tror du ikke de skulle trenge en, du vet, en slags pappa rundt seg? Åh, Thomas, Thomas, så vidt underlig. Darling, om jeg bare kunne. Ja, hvorfor ikke? På grunn av madame. Jeg kan aldri forlate henne. Men, madame, hun er da bare et vanlig menneske. Og dere er hennes leketøy. Åh, nei, nei. Vi betyr langt mer enn det. Åh, jeg er så lei for det, kjære. Men vi må altså være hjemme i morgen. Ja. Vel. Ja, du vet vel best selv. Jeg kommer til å savne deg, Vesla. Og ungene. Jeg kommer til å savne dem også. God natt, Duchess. God natt, Thomas. Neste morgen tok O'Malley avskjed med Duchess og ungene foran døren til madams hus. Jeg så dem først og skrek, Duchess, kattunger! Vel, dessverre hørte Edgar dette, og straks de kom inn av den lille kattedøren, sto han klar med en sekk. Og dermed var Duchess og ungene fanget igjen. Duchess klarte å viske til meg at jeg skulle løpe efter O'Malley og få han tilbake. Og dermed satt jeg og gårde så fort jeg kunne, og snart fant jeg ham. Miss O'Malley! Hei! Stopp! Duchess, barna, i fare. Tjener nok dem.
dødses og barna i fare. Hør, få tak i Scatcat og bakgårdskatten hans. Bakgårdskatt? Men jeg er mus. Ja vel, men jeg trenger hjelp. Du mener at jeg... Løp! Si dem at om eller trenger hjelp, så får du niks trøbbel. Så dro jeg av sted på en meget farlig ekspedisjon mens jeg mumlet for meg selv. Niks trøbbel, sa han. Ja, det er lett for... hva var det han heter? For den fyren å si. Ja, han har 9 liv. Jeg har bare 1, ja. Ja, jeg vil ikke gjøre dette for noe annet enn Dutchess. Hva gjør en liten pusling som deg på vår side av byen? Åh, Kyrie! Jeg ble sendt ut til hjelp av en katt. Nei, det er det morsomste jeg har hørt! Nei! Jeg skulle bare nevne hans navn. Så nevner vi navn Gnager? Nei. Vent litt da, folkens. Jeg tenker, han heter Otol. Kjenner han ikke? Noen fler? O'Brien! En til. Oi. Ja, dere tror meg vel? Gjør dere ikke? Snakk mer, Gnager. Kjenner de Greider? Gnager, nå slo han 12. Først i siste øyeblikk så kom jeg på at navnet var O'Malley. Og da ble Scatcat og gjengen hans med meg hele veien til madams hus. Imens hadde Edgar stappet Dutchess og ungene ned i en stor koffert og låst den igjen. O'Malley hadde nøye holdt øye med hva som foregikk, og da Scatcat og gjengen endelig kom, ble det et praktfullt slagsmål. Mens de andre sloss, brukte jeg halen min til å dirke opp låsen på kofferten, og til slutt fikk jeg den opp, og Dutchess og ungene hoppet ut. Og så gikk O'Malley, Scatcat og Frofro til samlet angrep på Edgar og dyttet ham ned i hans egen koffert. Vi fikk trukket kofferten ut på gårdsplassen og inn i en flyttevogn som Edgar hadde bestilt. Snart humpet den av sted, og vet dere, det var det siste vi så av Edgar. Nå fulgte den lykkelige gjenforening med Madame Adelaide Bonfamille. Dutchess, så deilig å ha dere tilbake. Og jeg synes den unge mannen er stilig. Skal vi beholde ham i familien? Naturligvis. Det trengs en mann i huset. Og George, vi må passe på å sørge for deres fremtidige avkom. Selvsagt. Jo flere, jo bedre. Sitt pent nå. Smil. Sitt cheese. Var det noen som sa spis? Sanja, så løp av sten nede. Er det en overraskelse til dere? Da vi kom ned trappen, var Scatcat og hele gjengen hans der. Og sånn som de spilte. Alle ønsker at vi var en katt. Alle ønsker at vi var en katt. Alle ønsker at vi var en katt. Alle ønsker, jippi, ha-ha! Alle ønsker at vi var en katt, ha-ha! Alle ønsker at vi var en katt.